Hi. Hei. Hei. Velkommen. Dette er Joakim. Så i dag så skal vi snakke om fuckings corona, fuckings virus, fuckings year. Mye å bli mye for at vi kunne se. Så hei, nå skal vi snakke faktisk om tiltak i norske lover her. Det første, så er ungdomsskoler, videregående skoler, barnehage, barneskole, ungdomsskole, videregående skole, høyskole. Ja, blir stengt fra fredagen, eller nå til mandag, eller i dag. Og for videregående skolen vår, stengte det på fredagen. Fredagen, vi fikk meldingen på torsdagen. Da vi stengte på fredag, vi får fri på fredagen. Og da har fredagen gått vekk. Så er det nå i mandag, og da har vi på en måte fri, men ikke ordentlig fri. Vi har skolelekser, men det går fint. Nå er jeg ferdig med to oppgaver, så mangler bare en oppgave, og det er denne oppgaven her, som jeg filmer nå. Det blir kult. Jeg skal ha en litt mikke kanskje lenger ned. Så det blir ikke så irriterende for dere. Så en ting til er at unboxing videoen kommer. Dere får ny data. Da får dere se. Det blir kult. Det er også unboxing. Du vet ikke hva for ting jeg har. En ting til er at jeg tror vi skal bli mer aktive på YouTube. Så det her, den videoen her, blir sendt ut på faktisk på YouTube, og under læreren min. Ok, det er jo litt feil at det er sånn det skal være. Så er det kanskje jo når jeg ikke klarer å passe testen igjen, tror jeg til å gjøre noe. Så det vet du det, da vi sendte på YouTube og på lekse til læreren, det høres bra ut det heller, men ja, så nå vet du det. Den videoen her blir faktisk i HD, jeg vet ikke det er full HD, men det blir ikke noe 4K. Og når jeg sender det på Premiere, så skal jeg sende det på YouTube, det er helt annerledes. Helt annerledes kvalitet på kameraen. Så jeg skal gjøre en bedre kvalitet på Premiere, at det blir full modus, helt til faen. Ja. Bedre kvalitet, jeg håper det i hvert fall. Hvis jeg ikke, så skal jeg opp ut i vinduet, så sier jeg hei, så du skal jeg bli. Hvor fort skal dere bli? Tiltaket at det blir masse nye regler. Hvis du har dratt andre steder, eksempel i Norge. Hvis du er i USA nå og kommer tilbake til Norge, det skjer ikke fordi det er egentlig stengt, men visst da.
Så skulle du gå inn i TV-en en gang, ja? Så vi kommer igjen til albumet der, til du dør, ja. Nei, nei, det gjør det ikke. Slapp av. Hvis du ikke har faen meg en jævlig gammel, da. Og dårlig helse. Og hvis du har dratt til andre steder, kommuner, tror jeg, eller fylker og faen. Da går også karantene. Det er en ny regel. Så jeg har ikke dratt til Oppland, ja da. Innlandet da. Så jeg drar til Innlandet og så går tilbake. Så må jeg gå til faen med karantene. Fuck! Helvete faen altså. Fuck. Men det er en ting som ikke de kan gjøre. Better can do this! Åh. Det er det certifying i hele tida. Det er så deilig. Certified. Jeg blir så certified hver jævlig gang jeg gjør det. Men sånn. Oh yeah, baby! Så nå skal jeg snakke med Mathias om hva han synes om piss, puss, post, koronavirusen. Hva synes du om koronavirus? Nei, jeg synes det er helt fantastisk. Nei, altså... Jeg bør svare deg. Jeg må... Det er helt grusomt. Altså, koronaviruset sprer seg over hele verden, og... Jeg vet ikke om jeg har fått det. Det kan hende jeg har fått det, og hvis jeg får det, så kommer jeg til å få pusteproblemer og hele pakka, og det takler jeg ikke. Da vet jeg ikke hva jeg skal gjøre mer, altså. Altså, det er helt krisen. Jeg kommer til å dø! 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 Takk, mye damer!